Din turn. Din turn. Conflict order. Tenés aquí que ir. Vilket tar den? Hon är forskerig. Din turn. Thank you.
Entenden eller entenden? Da kommer begge deg til å bli tatt. Jeg vet. Hvordan tok du den første snøen? Det er ikke godt å si. Din turn. Hva skal jeg ta nå? Ok. Serious? Kanskje sitter rumpa di dette? Men jeg må tenke. Tenke. Så du ikke gitt? Nei.